tror vi ska fått det. Get your movies close for better key. Du, jeg kan mekke en custom game på en ny bruker også, men jeg vet ikke om jeg liksom har... Jeg har bare level 10. 11. 9. 17. Der fikk jeg key, vet du. Fikk key nå? Bra. Da har resten fått det. Nei. Sørg for å skrive den her, hadde jeg ikke mist den. Det er liksom en ting jeg ikke skjønner, fordi jeg er egentlig ferdig på skolen etter en uke her. Men jeg må kanskje tilbake på skolen i en og en halv time for å ha fransk midt i uka. Og jeg skjønner det. Ja, men jeg skjønner det ikke. Altså, jeg kommer ikke opp i muntlig, jeg kommer ikke opp i fransk skriftlig. Jeg har ikke noe med fransk å gjøre, det er ingen som skal gjøre noe i fransk. Hvorfor skal vi da ha én fransk time midt i uka i en og en halv time, når vi ikke har noen andre timer? Kan det være fransk? Fuck fransk! Sjekk hvordan det står på Reddit her, om man skal gjøre noe med det. Og så skal vi ha avslutningskveld hos læreren vår, og det er obligatorisk. Hun bor enda mer ute i gokken enn meg. Jeg har en side der jeg kan finne LS av Twitch. Er det ingen som skjønte hva klypedyr var? Twitch emotes. Der, ja. Åh, så mange legge emotes, da. Er du overrasket? Jeg visste ikke det var så mange. Du er fortsatt ung. Åh. Er ikke alle som vet og som finnes ute i distrikt? Men da er det Overwolf-greia, Link. I love you, Louise. Og er det liksom noe som kommer ut for fullt senere, eller? Bare... Jeg vet ikke. Ikke peiling. Jeg vet like lite som det. Jeg har bare fått keyen. Får du ha hatt den, bro? Jeg signer meg på beta, så takk jeg. Ja. Der, Emil! Tror du kanskje du er back nå? Ja. Back on main. Oi, oi, oi! Så klart når du eller andre er borti ute. Ja, jeg gjorde noe nå. Ja, jeg tror det. Ja, jeg håper jeg da. Ja, det er en fin game med noen av oss, så... Yeah! Det er ikke så vanlig, ja. Jeg kan ikke bli med. Jeg skal dra om en halvtime. Har du prøvd hexakill? Nei. Det er bare kjent. Ok. Det er jo så mye folk da, at det... Det er det som er meningen. Du skal ikke være med? Jeg skal ikke være med. Ok, skal hun... Ipap, jeg har makro på tastaturet, som gjør at jeg bare skriver dem en gang. Da, jeg har Razer, så... Razer. Så jeg har makro de her, da. Det passer. Vent, Link, du må kjøpe den tastaturen jeg har. Der er Clicky Heroes. Trykker 4 på numpaden, så er det automatisk klikk. Det er ikke cheat. Du jukser skikkelig. Nei, jeg er ikke så redd. Jan, du skal være med, ikke sant? Nei, jeg er ikke.
kanskje står over noe der. Ja. Men er det innenfor å bare laste ned alle filmene vi har sett på i engelsken på PC-en, og så bare bruker jeg det hvis jeg skal snakke om de, eller skrive om de på eksamen? Funker sikkert. Ah, så må jeg leite igjen hele lista da. Vilsau. Ipap, skal du være med? Vilsau, du ikke pålogget. Og Karolina, du vet ikke hva det er. Jeg kan invitere dere hvis dere vil. Du kan invitere meg, så virker det som om jeg kan bli med. Kan jeg spectate? Ja, jeg kan spectate. Ikke bare med spectate via stream? Nei, den legger jeg. Åja. Jeg er hjemme, jeg vet ikke. Hva jævlig klikk til deg, da. Nei, søkesalg. Invite meg, darling. Hæ? Invite meg. Ok, greit. Norsk Vilsau, Oscar Duobot. Så jævlig. Nei, stikkelig hos Torost. Yes, så prates vi igjen. Ulrik skal være med på skapføtet. Jeg tror ikke Ulrik liker navnet mitt. Boobies 97? Ja. Altså, hva er det å ikke like? Excuse me. Excuse moi. Jeg heier på det laget Emil er på. Så hadde du et betting-system, ha? Ja. Vedde? Skal du vedde? Ja, jeg kan vedde. Hva skal vi vedde? Hva faen? Bruker jeg noe i på det her? Nei! Jeg synes det er verdt det, altså. Hvis du skal bruke det på det her. Jeg vedder en Fanta på at det laget med Emil vinner. Enig. Trykk. Alle er inge. Jeg har folk jeg kan være til jeg, da. Ja, du må komme ut fra spectators, da. Sånn. Ja, vær så god! Tenker takk meg. Er det millioner igjen? Hæ? Nei, det er... Nå er det vanlig nå. Du må vedde deg, Ling. Fantaboks? Er du også en Fantaboks? Nei, da blir det så intenst. Jeg vil ikke. Det er ditt lag, da. Jeg spiller på laget. Jeg kan ikke spille på laget. Jeg må... Da må jeg være spectator. Ja,
Mini-caser. Halla, Vilsau. Hallå. Hallå. Åh, fy faen. Oi, oi, oi. Skal han ta Jon? Du har ikke det med jukse og si at andre lag skal tape med Ville, ikke det vinn? Hvorfor bannet du min Cassiopeia? Jeg har på ditt lag. Åja, det var ikke den jeg skulle banne. Eller var det den? Ah. Nei, det var Chogat jeg skulle egentlig banne. Hadde ikke du lyst til å spille Eiko? Jeg har ikke lyst. Jeg har litt lyst til å prøve den. Vær så god. Ja, da må du gjerne prøve den. Ja, da trekker jeg tilbake veddemålet mitt. Tror du jeg klarer å spille Ekko? Nei! Det er vanskelig, da. Ja, du må vette litt. Han er ikke så veldig vanskelig. Let's be real. Du trykker på knappene, så plutselig dreper du deg. Sånn er det all kjempe. Jo, jo, men altså, du trenger ikke tenke det er som å spille Rengar eller Fjora. Sånn, du bare trykker på knappene, så går det bra. Det er litt mer å tenke på enn akkurat Rengar og Fjora. Ikke så mye. Men ja, AP, sånn. Det er Fjora, man. Ja, AP. What the fuck? Skal vi ikke spille Fjora en gang? Oh, shit. Jeg ble target-bannet av mitt eget lag. Friendly Fire! Hei, Jon! Hei, Ling. Halla. Hei, Jon. Hei, Tonje Dotte Hestnes. Du heter Hest. Jeg bare bytte profilbildet mitt til en hest. Ta i midden din, jeg. Nei, det er ordentlig. Ja. Gjør det. Gjør det, jeg skal caste. Ja, gjør det. Ja, cast. Det er litt delay, da. 3 minutter. Yes. Det er sånn dere bare spiller, og så gjør det noen super, og så skal være så trevlig sånn. Jeg får et superbra kne av godis. Åh, tok med. Bra. Da må jeg gjøre noe bra. Skal være litt nærmere, jo. Rammus. Rammus. Ja, vi tok rammusen din, Emil. Skal han ekko den, da? Jeg har ikke noe Ekko Jungle i sted. Nei, pikk meg. Nei, nei. La meg prøve Ekko. Ja, nå. Nei. Jeg tilte. Jeg kommer til å pikke noe på. Kommer til å pikke noe på champion i stedet. Jeg får det ikke kanskje lenger, den tilte. Nei, jeg kommer til å pikke noe på champion. Du kommer ikke til å ha det noe gøy. Du kommer ikke til å ha det noe gøy. Ja. Skal vi takke for noe? Takk til topp eller ikke? Jeg har lyst til topp. Jeg vet ikke. Jeg filmer med Ekko. Slubidubidu går topp med Ekko. Ok, you done messed up. Jeg filmer med Ekko. Skal du mid eller mid, Emil? Han går topp. Han går topp. Han går topp for mid. Duo eller mid? Duo? Ja. Så vi vil se solo bot. Jaha, ja. Men jeg skjønner ikke... Skal jeg ikke godt gjøre det? Jeg kan godt supporte. Jeg har ikke noe lyst til å supporte. Ja, men vi går solobot, og så har du veien solotopp. Det er jo perfekt. Han tar veien, ikke sant? To mid, en topp og en bot. Ja, hva skal jeg gå da? Det blir artig for deg, Jon. Skal jeg spille topp, da? Om det ikke lukker inn support på det laget der, så kan jeg... Det er så stille. Det er så stille. Spille Rengar. Kom igjen. Rengar er banna. Ja, faen. Du! Å, pikk. Vi fyller ut med deg. Jeg spiller Oslo. Jeg bryr meg ikke. Jeg aner ikke hva som skjer. Er jeg support, eller hva? Skal jeg gå mid, eller? Nei, det er ikke godt å vite. Har du prøvd Katarina med Targons? Targons? Nei. Det er bra. Mwah! Må da jeg legge tegn på at det var bra. Dere må passe på... Nei, spiller han ikke. Nei. Hvis han spiller Brown, så må dere passe på at han er ganske god med Brown. Jeg ser ikke hvordan jeg ikke har
Han er ganske god med Graves, da. Nå skal vi sette... Hvis du går AD, så skal jeg gå AD, Jon. Ok. Ja. Skal du gjøre det? Nei. Nei. Pussy. Pussy star. Men... Du ble salty, du må si du ikke fikk spilt Ekko. Jep. Tilta. Nei, jeg har mutet teamet mitt allerede. Jeg er på tilt. Ok. Du gjør noe dobbelt ADC-bot, da. Jeg er med. Eller, har egentlig ikke peiling. Er det noen som skal på LCS-finalen? Nei, som i Stockholm. Jeg tenkte på det. Jeg har ikke bestemt på henne. Hvor er det? Jeg vet ikke enda. Noen som vet når det er. Jeg var faktisk på LCS-finalen i år. Det var ganske gøy. 22. og 23. august. Ja, nei, da er jeg... Det er jo det semesteret start. Jeg begynner... Mitt semester begynner 22. Ikke? Vet du når oss starter, Emil? Du starter mest sannsynlig... Enten... 20. eller 22. Det. Jeg tror du har startet 17. Og startet 17. 20. Og 17. Ja, så vet du, da skal jeg på reppe og se heimevernet skolestart. Jeg kan mobbe her, for jeg snakker pent, det er noen folk som gjør det. Okay. Det blir faktisk sett ned på, å snakke pent. Enig med den som sa at det er det som blir sett ned på. Det burde ikke bli det. Faen, jeg går ut til å banne Timo. Hvis jeg skulle banne Timo. Alle snakker dialekt, jeg burde også snakke dialekt. Nei, jeg snakker ikke dialekt. Har du dialekt? Jeg har ingen dialekt. Du snakker. Jeg kan tala. Som tala totning. Å, herregud. Det er jo ikke totning. Ja, så godt som totning, ja. Totning er så mye bredere. Breiere. Breiar. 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 Nei, men det er sånn blanding av Hedmark og... Ok, men hvordan gjør vi det her nå? Snakk. Nei, det finner vi ut. Snart. Men da, hvem som går bort her nå? Der, ja. Du driver LS av flasjen nå. Ja, vi må bare finne ut av hva jeg skal kjøpe. Ja, ok, greit. Han går topp. Ok. Jeg kan gå her, jeg. Du, vil se hvor man skår. Kom an. We can do this. Vi går topp. We can do this. Ok. Det er Q man makser på Ekko. Det spilte såpass mye, ja. Du, Jon! Nå kan du vise hatet ditt. Ja, ja, han tykker han noe morsomt å spille da det spilte. Vi ser. Emil. Hæ? RIP. Jeg har troet på Emil. Jeg har fortsatt ventet en Fanta-boks på at laget han synner. Oi, får jeg en Fanta-boks? Hvem er Emil? Emil er Snibrella. Ja, vi vinner. Jeg får en Fanta-boks og vinner? For real? Det er bare Link som får Fanta-boks. Jeg spiller på Emil sitt lag. Er det fordi han er gul, liksom? Så det er ganske rasistisk. Ja. Ikke cool, liksom. Men hva jeg skal spekke på, eller hva spill skal jeg ta? Q. Max Q? Ja. Er det ikke... Dobbelt V? Altså, jeg tror det er E. Dobbelt V gir den passiv, legg Zed passiv. Er det ikke ult noe sagt med? Boytoy, vær snill. Ja. Så når du hitter den tre ganger, så hitter du drithalt. Kjempegang. Ja. Åh! Ja, tror jeg i hvert fall å gjøre noe. Nei, jeg tror ikke du nei. Slapp av, jeg tok en. Good guy support. Jeg er ikke sånn kjempesulten, egentlig. Ja. Herregud, det damage er her. Du må huske å spise da, Ulrik. Vær stille, Tommy. Den treia hiten som er drithard. Å, nei.
Herregud, du sør på 20 000 kroner til en som kommer med info som leder til at vi får tak i den som dopet den trekken at det kan bli jente. Det er det ikke noe galt med... Jo. Er det... Det er ikke lov, kanskje? Nei, det er ikke lov. Men det er lov. Ja. Det er ikke i trøbbel enda. Jeg kan ta kanonen. Den er min. Ok, greit. Men du tror det er Katarina med Targon, så ikke spell thief. Ok. Du, Targon... Åh! Fordi at Jon sa det var dritbra. Du kødde med det! Nei, what? Er det bra eller ikke? Et av de bedre Katarina-supportet items, da. Et av de bedre, det er bare tre, da. Jeg tror ikke Katarina-supportet hadde vært viable om det item ikke hadde fantes. For resets, da. Det var jævlig irriterende. Men Ramus, det er jævlig, ikke sant? Ja. Ja. Jeg må lære meg navn. Holy! Det var mye damage. Oi! Hils her. Du har den! Hils her! Han dør! Han dør! Ja, supert. Wow! Skal være med litt mye finere nå, da. Brage, jeg har kamera framfor deg på grunn av å streame custom game. Ja, veldig, ja. I dag har jeg eksamen. Er det sånn? Du må ikke tvile på meg lenge. Hæ? Det høres ut som du ikke trodde. Å, ja! Jo. Yay, bra jobbet, Ulrik. Got faith in you. Det er derfor jeg er supporten din. Hvis du vet hvor god jeg er. Mhm. Det er derfor jeg ville spille Katarina super. Ok, Timo blir borte her. Ok, da er jeg redd. Shit. Der er han. Jeg glemte å bytte til... Jeg glemte å bytte Trinket. Ok. Worth! Ok. Ikke den her, jeg. Vil du ha den her også? Nei. Jeg har kanon der. Ok. Hva er kanonen? Herregud. Det er bra artig. Karoline, i sted spilte jeg faktisk med en viewer på ranked. Uten at jeg visste det. Ghost av meg. Det er Riven. Så jævlig verdt det. Du har jævlig mye damage. Jep. Funker det på Q-en min? Nei. En evig attack. Kan du gjøre det? Det var særlig. Det var blinda. Nope! Get away! Han brukte missen sin for... Eller blinden sin. Det er mulig. Det er egentlig bra å gå, Katarina. Du har jo en del wards. Ja. Jeg hater når Timo bruker planen sin, ass. Helvete. Ja. Ene sekunder, det er det du gjør. Ja, jeg holder på at jeg med neste av hodet min, og så bare, nopp, plan. Skal ikke... Skriver deg i stedet, custom game.
Vinner du eller det, Emil? Jeg tror hvis jeg hadde vært med det, Ulrik, kanskje så hadde dratt med begge to. Ja, absolutt. Jeg holdt jo, jeg så det hvor la du opp slutten, eller? Ja, jeg så det. Det var derfor jeg gikk. Eller jeg gikk ikke fordi jeg trodde du var med, men... Nei, jeg gikk, jeg måtte stikke. Eller jeg måtte ikke stikke, jeg kunne egentlig vært med. Vi drept dem begge to og så det var. Hva var det? Døde akkurat internett da, og døde. Rami splashet en tank av taunten, ass. Hva skjer? Rammus, Rammus, Rammus. Å, Rammus, ja! Ulrik datt ut den. Nei. Hva sa han til Ulrik? Nei, la back nå. Telenor. Poken til Katarina gjør null damage. Og det er den stillingen der, ja. Men det er derfor du skulle gått spektiv, for da får du litt up, ikke sant? Da får du litt damage. Så lurt. Aha. Er det en grunn til at jeg er gold og ikke silver? Faen, skulle lært litt av det, altså. Hva er du dritter på? Jeg er ikke så dum. Bra jobb, Adrian. Oi, shit. Valgte spille Eiko? Hmm? Vanskelig å spille han? Jeg vet ikke hva han gjør for noe. Tømle fremover, neste autotak blir... Du er så flink, Billing. Hmm? Du er så flink. Jeg vet. Så ut av det.